Tybring-Gjedde, vær så god. President, jeg tar ordet på nytt. Litt for at det er interessant å høre en representant som er så arrogant at den en gang vil heve seg over en annen representants argumenter. Da har hun tapt debatten umiddelbart. Men jeg inviterer gjerne Trond Giske til å ta en debatt om dette. Kanskje ikke akkurat nå, men gjerne en annen gang. Hvis du, Giske, er interessert i det, da, eller kan komme på mitt nivå og diskutere på seriøst vis, så hadde det vært interessant. Så et kommentar til representanten fra Venstre, som snakket at hijab var så populært, og det var så hyggelig plagg, og det var så fint, og det var de mest sekulære muslimene, som visstnok var det. Men har representanten satt deg inn hva det symboliserer? Det er et seksualisert plagg som skal dekke hår for mannen, slik at man ikke skal bli fristet. Og det er et tråd med Muhammeds ord. Det er noe man skal reflektere over. Det er ikke snakk om at du blir sekularisert ved å gå med hijab. Da har du allerede hatt et symbol på at du ser at du aksepterer at kvinnen skal ha respekt for mannen, og at hår skal kunne være noe som er innenfor hjemmets fire vegger. Det er noe helt annet enn det at det er seksualisert og populært og inn og så videre, som det er så viktig å si i dag. Og så var det for representanten fra Kristelig Folkeparti som nevnte at det var 800 trossamfunn, så hvorfor du snakker så mye om islam? Ja, for det første er islam en ganske raskt voksende religion, og det er tross alt islam vi har utfordringer over hele verden. Om det er kriger, opprør, om det er mellom shia og sunni islam, eller ulike grupper av islam, så er det stort sett der det er. Kan vi være enige om det i denne salen? Eller mener man skal finne noen andre konflikter som er verre enn det? Jeg håper at vi kan være enige om det, det leser jo hver dag i avisene, at det er konflikter på ulike grener av islam, det er derfor man er i Libya, Syria, Irak, og jeg kan nevne alle land i Afrika omtrent, president, bortsett fra noen kristne hvor det ikke er den brokk. Men jeg må si, president, at jeg kan personlig være enig i noen av de kravene som Arbeiderpartiet og SV stiller i denne loven om hvordan man skal faktisk et trossamfunn skal sette som konsekvenser, for eksempel likestilling. Ikke som i moské hvor kvinner må gå inn i egen inngang og sette seg bakst i salen og tilbake et forheng av og til. Hvorfor diskuteres ikke det? Og hvis SV og Arbeiderpartiet er villige til å frata støtten for de som praktiserer egne innganger for kvinner, ja, da kan de sette i gang med en gang, for det er bare ett eksempel av mange hvordan islam diskriminerer, hvordan det ikke står opp for kvinners rettigheter. Og det gjelder også for Fremskrittspartiets representanter, president. Men det er for noe jeg står for, og det er likestilling også i moskéer og de muslimske miljøer. Ja, takk.